Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video på kanalen, og en ny mat med Malene. I dag så tenkte jeg at vi måtte lage en pannekakevideo, fordi i helga så er det noe av det beste jeg vet å spise pannekakke til frokost. Og av og til vil man ha den amerikanske, fluffige, litt mer usunne pannekakka, og av og til vil man ha litt sunnere, et sunnere alternativ som man også kan bruke i hverdagen. Altså, gleder dere til det her, fordi dette var sykt digg. Kos dere med videoen. Håper dere prøver dette her. Hvis dere gjør det, ta bilde av det. Tag på Instagram. Jeg har lyst til å se. Nå skal jeg få nyte resten av denne. Kos dere med videoen. Ok, så da er vi her, og vi skal lage pannekakker i dag. Vi skal lage to, ikke fire, men to varianter til dere. En som er tynnere, og en som er litt mer ikke like tynn, rett og slett. Men vi skal starte med vår første, og det er våre klassiske amerikanske pannekakker. For min del skal jeg ha pannekakker til frokost, så lager jeg i den norske varianten som er paddefat pannekakke som, ja, nei, da vil jeg heller ha noe som er litt fluffy og super digg. Det som noen som tenker at det er så avansert, det er virkelig ikke i det hele tatt egentlig. Det er ingredienser også som de fleste har hjemme, så det her er ikke noe vanskelig i det hele tatt, og alle kan få til det her. Jeg bruker kanskje litt sånn halvveis lys, litt halvveis lyd. Jeg er nødt til å finne ut et eller annet bra setup, og så tenker jeg at jeg skal kjøpe meg mikrofonen veldig snart, så det blir litt bedre her, men enn så lenge så får det bare bli litt som det blir. Så i bollen min, som jeg har her, nå har jeg tatt et kamera, så vi kan se litt begge veier. Så har vi da litt rann med. Så skal vi starte da med å blande den tørre ingrediensene. Så i den bollen her så har jeg ca. 160 gram mel, som er ca. 2,5 dl med hvetemel. Og dette vil du ikke å stifte, for om det er litt sånn klumpete, så er faktisk det litt av magien for den amerikanske pannekakka. Så oppi her går 2,5 dl med hvetemel. Videre, folkens, så har vi 2,5 dl med sojamelk, cirka sånn romtemperert, men du kan bruke hvilken melk som du vil. Vi skal ha et egg, og vi skal ha cirka 3 spiseskjeer med smeltet smør. Så vi bare blander sammen det bløte. Så da har vi alle ingrediensene her, og da er det bare å mikse det sammen. Og da er det neste å kombinere det her sammen med. Men det viktige her nå, folkens, som ikke vil se at dere gjør, det er overmikse. For det som er med den amerikanske pannekakka, er at deien skal være, eller røra skal være nesten litt sånn deiete. Når du, den skal føles litt for tjukk, og den skal føles litt for melete, på en måte. Men det er den ikke. Så vi skal nå blande sammen det våte med det tørre. At jeg sparer bare litt på det våte, bare passer på at det ikke blir for vått, på en måte. Og nå når vi blander det her sammen, så skal vi bare mikse til det er kombinert, og til vi ikke kan se sånn som det her, typ når du kan se liksom mer klumpene, da vet du at det ikke er mikset nok. Når du ikke ser dem her, da er det good. Som du kan se, så har jeg fortsatt litt rann av denne melke- og egg- og smørblandingen her. Så den skal nesten se litt ut som en deig, og du kan gjerne se litt klumpa igjen, det gjør ingenting. Men nå skal jeg prøve å hvile i kjøleskapet. Alt fra mellom, altså 15 minutter til en time til over natta, jo lenger den her liksom får stå, egentlig jo bedre. Så nå skal jeg sette denne kjøleskapet litt rann, og så kan vi begynne å lage bananpannekakerøra vår. Ok, så nå står han og hviler, og vi skal begynne på bananpannekakerøra vår. Å gud, nå går sola en annen retning bak en sky etter andre, så sørg for at lyset ser her. Sørg for at lyset endres litt rann, men sånn er det. Så vi skal bruke samme teknikktyp. Bortsett fra annerledes ingredienser. Så det første vi skal bruke nå, det er ca. 100 gram med havremel. Og jeg hadde ikke havremel, men jeg hadde havregryn, så jeg bare blender opp i en blender. Så enkelt er det. Så det skal opp i bollen. Så da er det på bollen, og så skal vi blande sammen andre ingrediensene. Og her er det egentlig det samme, bortsett at vi ikke har sukker. Og bananen er naturlig veldig søt, så vi dropper det. Det blir også litt sunnere. Og det andre vi endrer på her, er at vi også har en klype med kanel. Jeg føler bare kanel og banan. Det hører liksom sammen. Da har vi tørre å blande sammen. Og by the way,
om du ikke har mel, du har ikke havregryn, men du kanskje har samalt mel eller et eller annet grovt hvetemel, så kan du fullt og helt bruke det. Eller så kan du selvfølgelig bruke hvetemel, altså bruk det du har, men gjerne noe som er grovt da, og som har mer fiber i seg. Så har jeg most opp en banan med det her, som har blitt brun og fin, og det skal oppi cirka 1 dl med sojamelk. Og vi skal også ha oppi et egg, selvfølgelig. Å gud, se på den endringen av været her. Nå er det skikkelig skyet her. Lure. Men da klekker vi oppi et egg også. Blablabla. Så da har vi spa sammen alt det her sammen nå. Så da har vi sojamelk, vi har egg og vi har bananer. Vi har ikke i smør. Det føler ikke like nødvendig den her, for den veldig saftig på grunn av den mostede bananen. Så da kan vi bare kombinere det sammen. Her igjen følte det var litt mye, så som er bedre å bare gå litt etter litt. Og her folkens, hvis dere vil ha litt ekstra søt, så gjerne putte litt sukker, litt stevia, litt sukrin, eller litt honning, altså oppsukker. Det må dere bare kjenne på selv. Og så enkelt var det. Det går virkelig på 1-3. Dette kan man mekke sammen svors, svors, uten problem. Nå skal dere få kjøre litt sammen med de andre, og så skal vi snart begynne å steke. Så, tid her på plata. Min går til 9, så vi tar min på 7,5 og begynner å varme den. Ok, så da skal vi ta og begynne her. Så vi tar cirka en sånn her type, hva heter det? Sauseskjei. To sånne. Typ. 2,5. Sånn. Og som du ser så er den skikkelig tjukk, og det ser litt sånn rart ut først. Men tro meg, det veien å gå. Den her kunne nesten vært enda litt tjukkere. Men, det går fint. Så nå skal vi bare la den her få gjøre magien sin. Nå kan vi se at vi nærmer oss. Nå kan vi se at kanten blir litt sånn stekt på siden. Så etter litt bobler nå, så kan vi snu. Da, folkens, kan jeg se at det har blitt bobla, den litt sekk på siden. Og nå tror jeg den ganske perfekt. Den skal være ganske enkel å løsne. Og det den. Den har spratt litt til siden her, men den her er ikke dum, altså. Og det her er første pannekake. Og første pannekake blir jo aldri den peneste. Men jeg må si at den her er vaksille. Og som du kan se her også, så har den liksom virkelig vekst. Altså, den er så fluffy, liksom. Og da tar jeg den av. Den trenger ikke... Og da er det bare å kjøre på til du har stekt så mange som du vil ha. Sånn mellom andre hver gang, så pleier jeg å fylle på med litt smør. Kjør på å varme samme panne, og nå er det bananpannekakaen. Den her også er sykt god. Og så bruker dere samme teknikk her, folkens. Nå kan jeg spre den litt mer ut, så cirka en stor sånn her typer seg. Og den her smaker så godt. Så se på det her. Altså, ja takk. Så her har vi resultatet, altså jeg vet ikke hvem som frister mest, altså du kan ikke se at den her er sunn, og den her er usunn i hvert fall. Så vi har her amerikanske pannekaker med Nutella,
melis og jordbær, men her kan du bruke hva enn du har lyst på. Det også veldig godt med belønnesirup, eller honning, banan, syltetøy, altså hva enn du har lyst på. Altså den her, hvilken synes du det til Fredrik? Hvilken vil du ha? Jeg vil ha den usynlig. Du vil ha den heller. Jeg regner med at det er den du har laget til meg. Og her har vi i hvert fall bananpannekakene. Superluftige, kjempedigge og sunne. Og mettende, full av fiber og masse digg. Og jeg topper dem med litt lune, litt sånn småvarme bringebær. Vi har banan og peanøttsmør. Men her kan du også gjøre hva enn du vil med topping. Men jeg håper at dette kan være inspirasjon for enten søndagsfrokosten eller søndagsbrunsjen. I filmen her litt på kvelden, folket, så det blir kveldsnacks for oss. Men den perfekte helgefrokosten, eller midt i uka. Veldig enkelt og veldig kjapt å gjøre. Som sagt, du kan lage røra dagen før om du ville. Så du har ingen unnskyldninger her. Kos dere med pannekaka, håper dere liker det, og hvis dere lager det, tagg meg. Tusen takk for at du så på videoen her, så ses vi snart i en ny video.